Jeg heter Henny Lerestad, er 17 år, spiller håndball og går på NTG Bærum. Mine beste prestasjoner er gull i bylagsturneringen 2015 og fjerdeplass i VM 2016. En spiller jeg ser opp til er den nederlandske landslagsspilleren Nicky Groot, fordi hun er en god spiller både forover og bakover på banen. Min heiagjeng er familie og venner, fordi de støtter meg og gjør alt for at jeg skal bli så god som mulig. Mine mål for fremtiden er å spille i utlandet og komme på det norske seniorlandslaget.